Thomas Biffen Frøysol. Skal han levere varene I år? Eller det først og fremst gymmet han presterer? Dolph Lundgrens bæst. Ivan Draco. Veldig spennende, han spilleren vi hentet inn, Ole. Han nummer 4, Jonas Lindahl. Men det nummer 9 da? Ja, det Ørjan Torkelsen. Ja. Det en god venn av Markusen og Bjarne. Ja, Bjarne har signert et nytt signert en del nye spillere. Oi, oi, ser det ut som en 2-2-0 formasjon? Ja, det mente jo snart fire. Det blir meget spennende. Begynner med litt lett ballføring. Oi, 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 oi. Her lever vi rett og slett litt farlig. Det høyt press. Hvis den skal... Oi, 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 her snakker vi. Tikk I taket. Ja, Sebben setter standarden. Ja, Sebben med. Begynner med å kjempe. Det jo utfordringen med hissehallen, Ole, det jo alle tilskuerne. Det har jo knekt mange en mann. Åh, det bra. Er det noe spennende? Jeg kaller det det, og ja, vi begynner nesten det. Begynner vi med... Det der må vi utnytte, altså. De der svake igangsettingene. Kan vel unnskylde seg litt på alderen. Oi, litt sånn Rashford-type. Satan Pogba, han våkner til liv. Ja. Se med det. Det jo typisk Gigolos å få det første målet mot, da. Og med høyt tenningsnivå her. Gigolosen har jo en rutinert keeper. Veldig. Det godt å få en rutinert keeper igjen. Det har vi manglet I mange år. Toppskåret også. Som keeper. Ja, det skremmende. Og... Fyr. Oi, her må det kommuniseres. Vi kan ikke ha noe Pickford Zuma-variant her. Oi. Bra jobb inn, Frøya. Frøya gira, ja. Vet du hvem han låner skoene, Ole? Nei. Thomas Frøysol. Han låner skoene selveste Martin Svensson. Oi. Det er noen det store sko å fylle. Ja, det store sko å fylle. Så egentlig så spiller Martin igjen. Ja, det kan du si. Han bruker på kroppen hans. Ja. Martin får plass I den ene bicepsen. Det jo faktisk en må-vinne-kamp, da. Den her må vinnes, enkelt og greit. Og det holder ikke å tape. Det ikke godt nok. Historien gjenta seg. Den gjør det. Det jo junior å spille mot Ja. God tid igjen da, 5 minutter. Ja,
Og frakt, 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 går rett på mål, går rett på mål! Oi, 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 oi. Skuddet, Bjørne! Kandidat nummer 2 til årets stemme. Bjørne Ulla, min damme. Seben, nå må Seben våkne her altså. Nesten heldig som slipper unna. Og vi kan ikke ligge hjemme to mann på topp. Det jo helt krise. Ballmessig så jo Gigi Sen det beste laget. Men de har ikke utnyttet... Nei. Og det må utnyttes når det bare 3 minutter igjen faktisk. Her kan turneringen være over før den I gang. Bra Bjørne! Så må vi hjem igjen, så må vi hjem igjen. Spill, ja. Spill, ja. Det var årets dommerblemme. Bra Bjørne! Må vi kjøre, må vi kjøre. En litt uflaks overfor hvor ballen lander her. Veldig. Men vi må ikke gjøre all out attack, altså. Kommer Kleiva snart innpå, da? Vi må ha et bytte Kleiva-Frøya, tror jeg. Få den fort fram, fort fram, fort fram, fort fram. Åh, den fin, den fin! Jeg har notert 3 Giglos sjanser, og 1 sjanse til 2 mål. Kris. Til motstander. Vi må ha en scoring. Det nok en gang kamp mot klokka. Lindahl-magi hadde jo vært nydelig da. Nå blir det 3 mot 1. Nå setter vi oss selv I de situasjonene. Hvor er Sebben hen? Nå! Hva det vi gjør sånn? Ja, satan. Tørsten etter hele det her er ja. Stor hos... Nå må det bare settes høyt presse, altså. Ja da, godt press, godt press. Kjør, kjør, kjør! Å oh, fy faen! Fy faen! Seben, du må inn I banen. Du må inn I banen, Seben. Må de kjøre fram, må de kjøre fram. Midten til hjelp. Det er krise. Det det svarteste laget ja, ja. Så det jo nesten bare god lag, men... men det nok et av de som ikke det... De får ut. Ja. Og ta skuddet da, for faen, det 4 skuddet.